Da er det uker. Ikke bra. Smil, dere er på film. Ikke med trønderne, nei. Der, da var grua passert. Kunne jo vi vært så lurer at vi hadde fulgt opp. Kom igjen, Jan Henrik. Kom igjen. Greit, antar, for nå kommer det rundkjøring, så da stopper laget bra opp. Til tid, må ikke slutte å trå. Nei, men han drar fikkeren vår, så han drar fikkeren på vesten. Det er så mange meter bak ut fra rundkjøringen heller, da. Nei. Her blir det blir en egen snutt på YouTube. Jan Henrik spesial. Nei, se på den! Bra triks. Eller vi er på vei opp Gjelleråsen, og nå er det langing her fremme. Sånn skal det gjøres. Satan, det blir en god tid. Den der lokket driver å komme frem hele tiden. Ja, det er så bra her. 10 minutter raskere enn det gjør. Skal vi... Ja, vi skal bare kjøre opp. Fornøyd? Ja, 4-10. Jan Henrik, hva føler du nå?
Faen, jeg har aldri vært så sliten, ass. Vi har deg mye på film. Faen, jeg har på dette på Tveita, ass, bare. Ja! Snakker du om? Vi satt der, hva er det Jan-Henrik gjør nå? Faen, jeg fikk så akutt krampe, da, så var det så langt unna. Ja, den siste. Og så var det 70 på flaten der, så da tenkte jeg, nå går det gøy. Var du sikkert? Ja, veldig bra. Ja, det hjalp. Men det er noe solgjøk, det var verre med. Ja, det var så solgjøk, ja. Gratulerer med gjennomført.